Jeg har fått på fisk på Thor. Igjen. En ørret som har hoppet 4-5 ganger, og den er i hvert fall 3-4 kilo. Hold den opp på kamera. Fin fisk. ,37 i hoven. Flott ørret. Nydelig, og den skal vi ha ute igjen. Yes. Fikk du en fiske, da? Ha det. Ses når du er større. Det var kult.